dikt om hver viktig hendelse i livet mitt som kvinne. Og så spør jeg deg, tar jeg Vesås? Tar du Hjaldis moren som står ved din side her? Til kone i gode og onde dager? Til død i skiller og gav? Ja, jeg samtykker. Spør jeg deg, Hjaldis moren. Tar du Tarjei Vesås, som står ved din side, til ektemann i gode ånde dager, til døden skiller rokad. Bare vent litt, skal bare skrive ferdig dette diktet. Det er ved store hendelser og sterke følelser at mine dikt blir til. Living in the moment, living my life, easy and breezy. Det er viktig å smi mens hjernen er varm. De fleste tror nok at jeg ligger og skriver testamentet nå. Men nei, jeg skriver fortsatt dikt.